Krafter og jamningar. Kraft ei væske med smak fra de råvarene hun kokt på. Kraft danner basis for både sauser og supper, i tillegg til at vi kan varmebehandle ulike råvarer i kraft for å bedre smaken. Kraft kan kokast inn til en konsentrert saus, eller du kan tilsettes ulike smakstoff og jamnes til ønskt konsistens. Ei god kraft gir grunnlaget for en god saus eller ei god suppe. Ei kraft består av bein, vatten, salt, grønnsaker, de fire store, og en krydderkvast, bouquet garni, eller krydderpose. Råvareslaget gir navn til krafta. Krafter blir delt inn i egne grupper ut fra farge og styrke. Brun kraft av bein fra dyr som storfe, kalv, svin, får, vilt og fugl. Lys kraft av bein fra fisk, skaldyr, fjørfe, lam, kalv, storfe og gris, og lys kraft av grønnsaker. Spesielle krafter som sky, redusert kraft, fumé og glass. For å kunne lage ei god kraft ikke fiske og dyrebein nok. Tilsetting av grønnsaker og krydder også viktig for å få et godt grunnlag til supper og sauser. Til hver krafttype hører det en krydderkvast med diverse friske grønnsaker og krydder. Jamning navnet på både en matlagingsteknikk og en ingrediens og har til formål å gjøre ei væske mer tjuktflytende. Dette gjør en ved å blande sammen stivelse og væske, slik at jamninga får ønskt konsistens til supper, sauser eller stuingar. Det finnes tre typer jamningar. Kalde jamningar, varme jamningar, legeringar. Kalde jamningar, toppjamningar, blir ofte brukt som en lettere måte å jamne ei kokende væske på. Til slike jamningar blir det brukt stivelse som skal røres ut i kald væske og tilsettes i den kokende væska som skal jamnes. Av kalde jamningar har vi potetmjøljamning, maismjøljamning, kveitemjølsjamning, arrowrotjamning, rå potetjamning, grynjamning, kald smør- og mjøljamning, bø-manie. De varme jamningene produserer en ved å smelte eller brune fettstoff og røre inn kveitemjøl. Fargen på jamninga avhengig av fargen på suppa og sausen. Av varme jamningar har vi lysjamning, roblad, blondjamning, roblond, brunjamning, robra. I brune, blonde og lyse sauser og supper lager en jamninga først som basis for sausen eller suppa. For å få bort mjølsmaken, let en mjølet frese i smøret til jamninga noe lysere. Til brune sauser og supper blir mjøl og smør bruna sammen for å gi både farge og smak. Til klassiske supper og sauser bruker en ei legering som består av enten bare kremfløyte eller kremfløyte og eggeplomme, som gir en luftigere og fyldigere konsistens. En legering blir tilsett når sausen og suppa ferdig tillaget og klar for servering. En suppe som legert med bare kremfløyte blir kallet en kremsuppe. En suppe som legert med kremfløyte og eggeplomme blir kallet en velouté-suppe.